Hallo YouTube, min spørsmål her igjen. Og dette er episode 3 av kapittel 1, tror jeg det var. Ja, stemmer. Jeg prøver å gjøre dette ganske fort, for jeg har 3 delkapitler, eller hva jeg skal kalle det igjen da. Ikke sånn fullt og helt sånn alt for mye. Tenker jeg at det kan bare bli fort. Jeg er ikke flink til dette i det hele tatt, så jeg beklager hvis dette ikke går sånn som jeg selv hadde håpet i hvert fall. Ja, dette her var jo lite koselig. Ja. Jeg tenker kanskje med å begynne med Minecraften igjen, bare at jeg har ikke stoppet spille. Jeg spiller på server, holdt på å si forbedre meg, holdt på å si, men jeg mente liksom, jeg bygger forskjellige ting, prøver å bygge meg, kommer frem til noe og liksom lage noe kult da. Så det blir veldig mye sånn fram og tilbake til det jeg gjør, liksom. Så oi, så ok. Jeg prøvde å filme i sted, men de fulgte ikke etter meg. Så jeg måtte jo finne på noe annet. Og jeg døde 2 ganger. Så jeg måtte begynne på nytt igjen da. Ok. Exit, ja ok. Kanskje det var kanskje lure det å gå. Ja. Å nei. Åh, shit, jeg er tom for det skudd nå. Jeg er tom for det for svarte. Ikke det best for... I think they tried to escape.
nei. Yes. Reloading. Det er ikke hvor han løper, faktisk. Jeg forsøkte å finne den, men jeg fant det ikke. Switch near here. Turn your light on. Fire in the hole! Switches, man. Shit. But I think I can get you back up on your feet. Nice shot. Så vi hjelper hverandre. Gwen Francis. Cover me. Healer deg selv, klar. Jeg aner virkelig ikke hva som vei skal gå nå. Skal tydeligvis ut derifra, men hvor er ut? Hvor er veien nå? Hei igjen. Jeg vet egentlig ikke hva som skjedde. Jeg begynte å klikke og alt mulig, så jeg spilte gjennom den, men jeg klikket. Jeg ville ikke filme da, men det var bare jeg fant akkurat veien min etter denne kampen, så dere sa. Så jeg tenker å begynne herifra da. Så ja. Jeg må bli bedre til noen ting. Oh shit. Nå bli bedre til å slå. Hvor skal jeg gå? Tydeligvis den veien. Ja.
hater Witch. Jeg mener det. Det er det verste jeg vet. Skal jeg prøve å unngå Witch? Oh. Wow. Sykeste våpenet. I ain't walking to the roof. Hold that! Bitch has got ready to pounce. I'm in trouble. I'll make it. Let's move. Thanks. Sure. Hang on, let me fix you up. Tusen takk. I owe you one. Så er Witch helt jævlig. Ja. Ok, bort her. Inn i kassaskranten, elevator. Oh my god. Ja, ok. Hvor... Inn i heisen dere. Hallo? Inn i heisen. Åh. Ja, ok. Jeg tror vi er på... siste eller nest siste kapittel. Sist jeg har faktisk sett denne med tror jeg. Og vi skal opp til 28. Kan det stemme? Kan nå se opp i mellomtiden. Begynner å nærme oss noe. Kan ikke hoppe, så er vi inn i heis. Now to the roof. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej.
can get to the roof through here. Åh! Safe room. Oh yeah! Ja, det ble en litt grann lang episode, tror jeg. Jeg setter sammen før og etter, i hvert fall. Og så kan vi ta finalen i en ny en. For det ser faktisk ikke ut som vi har mer tid igjen. Jeg prøver så godt jeg kan. Oh yeah. Neida. Men dette var episode 3. Det var virkelig ikke meningen alt som skjedde, men det ble sånn, sluttet å filme, og jeg var så langt inne i episoden at jeg ikke gadd å gjøre på nytt igjen. Håper dere forstår det. Det var bare, med jeg snudde meg, så fant jeg en stige, og så kom jeg opp på plassen der inngangen til sykehuset var. Der var safe room. Så, nei, snart kommer, eller hvert øyeblikk, jeg forsøker å få den så fort som mulig, siden jeg vil bli ferdig med kapittel 1. Så, dette er episode 3, kapittel 1 da. Snart kanalen kapittel 1. Vi snakkes.